testkjøring. Jeg føler meg at han kjører bra sånn bak der. Hæ? Ser at han kjører og sånn. Ja, da han kjøler. Det ikke som han trenger nye følger, da. Nei, han kjøler. Ja, det helt klart. Det lunt og fint nedi her. Ja, her på siden her. Ja, det noen lommer på siden. Nei, men kjenner den ene der litt sånn treløs. Det litt sånn små klokker her og der. Fin brønte beina her. Skilt i noen ting, ikke vite hva jeg kan dra på. Det er nok hele havnbassenget. Nei, her så det med noen hele snoker her, tenker Det er en sunn gammel rydde, det der. Ja.